Vi blir nok stående alene om dette forslaget. Ja, sånn oppsummerte Fremskrittspartiets talspersoner sitt eget alternative budsjett da de la det fram i formiddag som siste opposisjonsparti ut. Partiet klemmer til med nesten 58 milliarder kroner i skatte- og avgiftslettelser neste år. Og Roy Steffensen, du sitter i finanskomiteen på Stortinget for Fremskrittspartiet. Det er jo litt penger det da. Hvor henter dere dem fra? Ja, altså først og fremst at vi sørger for at vi reverserer en del av de skatte- og avgiftsskjerpelsene som regjeringen har kommet med. Og så har vi valgt å gjøre grep som sikrer at folk og bedrifter får mer penger til å komme seg gjennom den krisen som er nå. Og det finansierer vi inn blant annet med store kutt i bistand. Vi henter inn penger fra Folketrygdfondet, økte utbytter fra statlige selskaper, kutt i byråkrati, og vi bruker mindre penger på NRK. Ja, ja, det er lov. Hadde meningsmålingene styrt, så hadde jo dere hatt rent flertall med din gjeng, Heidi Nordby Lunde, medlem av finanskomiteen på Stortinget for Høyre. Du sa at dette, da vi snakket med deg før sendingen, et ikke realistisk drømmebudsjett, men det var kanskje ikke deres drømmebudsjett, eller? Nei, jeg tror nok at både Fremskrittspartiet og Høyre, både i disse dager og tidligere også, har vært enige om at dette landet ville vært bedre styrt dersom vi satt i regjering også nå. Så vi har mye vi er enige om, men jeg tror vi har to litt ulike innstillinger til hvordan vi har laget våre alternative budsjetter. Med drømmebudsjett så mener jeg at FRP ser ut til å ha tatt sine primærstandpunkter og lagt det inn i et budsjett, og det er veldig bra. Synliggjør sin egen politikk, mens vi i hovedsak har forholdt oss til det fremlagte statsbudsjettet og prøvd å gi det en retning. Så vi mener at vårt budsjett kunne vært vedtatt i morgen dersom regjeringen falt og kunne blitt styrt på, mens vi ikke ser at Fremskrittspartiet har de samme inndekningene for sine forslag som vi har. Ja, for å ta dette ene her da, Folketrygdfondet, eller Statens pensjonsfond Innland, 27 milliarder kroner henter de derfra. Hva synes du om det? Ja, altså nå er jo, vi mener jo at det er litt vanskelig å finansiere varige utgifter og skattekutt med et midlertidig uttak fra Folketrygdfondet, som vi vet at er jo et varig uttak. Og det driver opp inflasjonen og renten, som gjør økonomien strammere for vanlige folk og næringsliv. Så det er jo i praksis å bruke mer oljepenger på et tidspunkt hvor man ønsker å stramme inn økonomien. Dessuten så er det noe med å åpne en krukke da, som ikke lar seg så lett lukke igjen, Roy Steffensen. Ja, men vi har aldri sagt at det som vi gjør med Folketrygdfondet skal være et varig grep, at det skal være en inntekt. Når man først gjør det en gang, så... Nei, men det som vi gjør, regjeringen foreslår et høyprisbidrag på skatt på vannkraft, og de foreslår ekstraordinære økt arbeidsgiveravgift på lønninger over 750 000. Det har de sagt er midlertidige grep, som vil ta inn inntekter på ca. 27 milliarder kroner. Det er om lag det samme vi tar i ekstraordinære inntekter fra Folketrygdfondet i stedet. Men da pleier dere å si at dette tror ikke vi noe på, at det kommer til å bli midlertidig når det er de andre som gjør det. Nei, men vi har lagt til grunn at dette er et midlertidig engangsuttak. Det er ikke en varig saldering som skal være. Men så er det også verdt å huske på at Folketrygdfondet har jo selv spilt inn til Finansdepartementet i 2019 at de er bekymret over at Folketrygdfondet har blitt for stort i Norge nå, at eierandelen er for stor. Og et av tiltakene de foreslår er jo blant annet varig uttak, at et fast årlig uttak kan være veien å gå. Men uansett så ser man at Folketrygdfondet er blitt for stort, at det vi er nødt til å gjøre noe med, det mener enstemmig finanskomité og bedt Finansdepartementet om å finne ut hvordan vi skal håndtere veksten i Folketrygdfondet. Og da har vi sagt at mens vi venter på det, så tar vi ut et årlig uttak på 27 milliarder kroner. Og det høres jo helt tilforlatelig ut, men dersom banken din sier at nå har du spart veldig mye penger på sparekontoen din, vi anbefaler deg å gjøre noe annet, så er det ikke gitt at de mener at det skal gå til forbruk, men kanskje finne andre spareformer. Og så er det jo noe sånt som å finne realistiske inndekninger som Høyre er jo helt enig med Fremskrittspartiet om at vi ønsker to forvaltningsnivåer i Norge. For eksempel at vi skal da fjerne fylkeskommunen. Men den blir ikke borte på 9 dager. Og budsjettet vedtas 21. desember, og de har vedtatt og har jo inndekket sine budsjettforslag med at fylkeskommunen forsvinner, og det mener vi for eksempel ikke er realistisk. Så det var det ikke realistiske, men vi må til et annet punkt. Dere henter penger fra Roy Steffensen, enslige forsørgere, folk på arbeidsavklaringer, de får kutt i støtten.
Er ikke de folk flest nok? Ja, vi sørger for at vi samordner de støtteordningene som er, at det er en lik prosentsats på det. Men fortsatt med vårt budsjett, som blir lavere. Men fortsatt så vil folk på AAP vil få komme bedre ut av vårt budsjett, fordi at vi gjør såpass kraftige grep både på matpriser, på strømpriser og på drivstoffpriser, at i sum så vil folk på AAP også komme bedre ut av det. Men hvorfor kutter dere akkurat i denne gruppa da? Nei, med samordner ordningene, sånn at de får den samme prosentsatsen. Du kunne jo samordnet det på en høyere prosentsats, da. Ja, det kunne vi sikkert gjort, men vi valgte også å sette det på 62,5 i stedet for at det står på 66%, som er, ja. Men hvor er det blitt av FRP's omsorg for dem som har minst, da? Nei, det er jo nettopp det vi gjør med vårt statsbudsjett, så sørger vi for at vi foreslår skattelettelser til de som har minst. Vi foreslår at folk skal komme seg ut av den krisesituasjonen som er nå, hvor det er økte kostnader på både drivstoff, på strøm og mat. Og totalt så vil da barnefamilier, de vil komme ut med nesten 30 000 kroner mer i økt kjøpekraft med vårt budsjett i forhold til det som regjeringen legger opp til. Dette vekker jo mye harme, men kanskje på den andre siden av den politiske streken enn der hvor du befinner deg, eller hva, Heidi Nordlund? Ja, vi har nok litt ulike innretninger her, og her er jeg enig med FRP at man må se på helheten av hva man legger fram. Jeg tror vi også har noen omprioriteringer innenfor arbeid og sosial også, men tar det igjen på lavere skatte, eller mer skattelette til de som har lavest inntekt, og ikke minst styrking av barnetrygden, så du må se på helheten i økonomien til folk. Men her har jo vi også vært enige om at vi ønsker forenklinger og forbedringer i de sosiale ytelsene, uavhengig av årets budsjett, men også for å gjøre fremtidens velferdsstat mer bærekraftig. Men FRP, de kjører jo på, som du sier, med sin egen politikk. Høyre har sittet i dette studio veldig mange ganger og kritisert den sittende regjeringen for å gi skattlegge for mye og gi for lite strømstøtte til næringslivet, og så kommer deres alternative budsjett, og så er det jo ganske blåkopi av det regjeringen har lagt frem. Ja, det er jeg uenig i. Altså, vi gir jo reduserer inntektsskatten for vanlige folk, fjerner den ekstra punktene. Arbeidsgiveravgiften og senker formuesskatten, men vi beholder noe av det som er midlertidige, ekstraordinære kraftinntekter, som vi hele tiden har sagt at bør omfordeles tilbake igjen til husholdninger og næringsliv, så lenge den kraftsituasjonen vi har i Europa pågår. Hvor ble det Høyre, lurer dere på? Ja, for det med registrert Høyre sier at det er ikke realistisk å nedjustere skatteøysnivået med 46,1 milliarder kroner som det regjeringen foreslo i økning. Så de mener altså at det er realistisk å øke skattene og avgiftene med 46 milliarder kroner, men at det er bare realistisk å kutte det med 10 igjen. Da vil jeg minne om at FRP og Høyre brukte 8 år på å kutte avgiftene, skatter og avgifter med 36 milliarder kroner. Nå når Høyre står alene uten oss, så har de brukt 8 uker på å akseptere skatte- og avgiftskutt på 36 milliarder kroner. Det var et frieri, eller? Ja, det er et litt for billig poeng, fordi at igjen, dette her er jo ekstraordinære inntekter som etter hvert vil bortfalle, hvor vi sier at det hele tiden har sagt at ekstraordinære inntekter fra kraftbransjen bør omfordeles i støttepakker tilbake til personer og næringsliv som sliter nå under den kraftsituasjonen vi har i Europa. Og så er vi jo skjønt enige da, om at budsjettene ville blitt bedre av at vi jobbet sammen, og at vi ville komme til enighet til tross for kanskje litt hardere retorikk nå som vi blankpusser våre profiler. Da har dere noen år på å samkjøre dere, så får vi ta noen runder til her. Takk skal dere ha begge to, Roy Steffensen fra FRP og Heidi Nordby Lunde fra Høyre.